Hej. Hallo. Godmorgen. Hvor skal vi nu, Aldo? Nu skal vi op på 2007, eller 6, ja, eller 5, eller noget sånt. Og så på G, som i går, og som i morgen, og som i år, kanskje. Spurt Kostein. Noe mer. Fett. Kalt. Vind. Bra. Kjekt, ja. Kjekt. Ja. Vi gleder oss. Vi gleder oss. Yes. I dag også. Eyes are blue, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you'd found a friend take you out of this place, someone you can lend a hand in return. Da er vi direkte inne fra jakten på 11 kilometer. Ja, så nå er vi i en gondol. Ja. Hva går dette ut på, jakten på 11 kilometer? Det er en løype som er 11 kilometer, sammenhengende. Ja. Den jakten vi er på? Og det er en ganske vanskelig jakt. Så nå har vi tatt buss og kjørt ned et fjell, og så må vi ta gondol og solleis og stoleis. Og så er vi på vei. Så er vi på toppen til slutt, ja. Forhåpentligvis. Før klokken 4 da. Leonard og Daniel er skikkelig spent og klar. Ja, vi er spent. Skikkelig utholdenhetsløype her. Så. Ja. Det var riktig som... Ja, mandomsprøve. Det er hockey hele veien her. 11 kilometer hockey. Første mann. Sjokolade til vinner. William, har du tenkt å prøve deg på 11 kilometer hockey? Ja, det blir syrefest. Skikkelig syrefest. Herlig. Ja. Vi kommer videre til jakten på 11 kilometer om litt. Dag 3 kommer mot en liten slutt. Vi har holdt noe på med et kortspill, men vi er godt sletne og trøtte og skal køye om litt. Men ja, ja. Den her jakten på 11 kilometer, da, som vi snakket, vi skulle jo komme tilbake til den. Det skjedde jo ikke, for heisen var stengt, så vi kommer ikke opp. Så vi har jaktet på den her 11 kilometeren i 3 dager nå, enda ikke funnet den. Så den jakten den fortsetter da i morgen. Ja, forhåpentligvis så klarer vi å nå målet, rett og slett. Yes. Ja, ja. Så det er litt kjipt, men det har vært en enormt gøy dag. Og... veldig fin dag i Sportsgrøtten. Ja, rett og slett. Ja, bra for meg. Og vi avslutter jo da dagen med at vi delte ut tabbevesten. Ja, det var jo ny tabbevest nå i dag, og litt kveruleringer rundt avstemning på hva som er tabbe, hva som ikke er. Ja, og så hadde jeg også Vettler, den solid tabberen. Ikke meg altså. Nei, Vettle Holmen rente ned tre personer, synes vi har slåneret en fyr på butikken, men... Hans vant i dag. Ja, han har gjort noe verre. Kan vi ikke helt gå inn på den? For det er litt for gale. Ja, det er litt for gale. Den blir det grupp på. Ja, dessverre. Den ble det grupp på. For ellers spør Hans når han kommer tilbake. Ja. Yeah, yeah. Men Dud, sier vi... Ja, nå tar vi kvelden, så... Ja, rett og slett. Kommer tilbake i morgen. Ja, god kveld, alle sammen. God kveld.